Men nede i Tuhaugata, det var det en som hette, som de kalte for Fugla Kasper. Han drev med oppdrett av undulater. Og hadde jo aldri sett så mye fine fugl før. Vi var jo vant med hunds og skjer og kåker, det var stort sett det. Men så fikk du disse flotte fargene. Så det ble jo stående som se. Litt senere så åpnet en dyrebutikk nede i Strandgata som hette Skalare. Og på den tiden så var det fremdeles lov å ha apekatt i bur. Så innom glaset der da, så stod en nok så stor apekatt. Og når jeg stod og så på han, så raljerte han noe voldsomt og viste seg. Og så det at jeg skal fortelle historien om førstereisgutten fra Haugesund, som var på en Haugesundsbåt i Sydamerika. Som oftest sånne historier de blir fortalt ut fra Valparaiso. Så dette her var sikkert i Valparaiso. I hvert fall så gikk denne førstereisgutten på land med dekksgjengen. Og kom opp i gata der, så var det en kar stor og selte forskjellig. Blant annet så hadde han en apekatt. Og det hadde han førstereisgutten så lyst på. Så sier de karene, du må sønns gjøre det, du må snakke med skipperen først. Ja, kom han på. Dette var en sånn midtlader, så han gikk midtskips og bankte på lugaren til skipperen. Og etter en stund så kom han, litt gretten, han var blitt vekt i middagskviler. Han var den gamle typen med vadmålsbukser og ullbol med selene nedover. Så sier han, hva du vil, hva du skal? Nei, altså, jeg lurte bare på om jeg kunne få kjøpe en apekatt. Der apekatter nok her ombord, sa han. Ja, men jeg lurte på om jeg kunne få ha en aktor ute hos. Han var motormann, sete fra havn til havn på en gammel ståltanker i 63. Fra Mobil, Alabama til Japan og Yokohama ble timene lunge i åpen sjø. Fra lugaren hørtes country musikk. Kjøp på en Galveston platebutikk. Stonewall Jackson song, don't be angry if tomorrow never comes. All his exes live in Texas. All his dreams in Tennessee. And still he hears sound of music from the waves from the blue Pacific. I skipslister stod båtens navn. Post kan sendes neste havn. Valparaiso eller Durban Rotterdam. I dag
måneder kom Gud i stolt han åbna kufferten se med fine silkeskjorter og Chesterfield. Han hadde sett det meste så og sjå. Nakne damer fra topp til tå. Akterutsigt i Rotterdam som segelhørber en motormann. All his exes live in Texas. All his dreams in Tennessee. And still he hears the sound of music from the waves, from the blue Pacific. Fortellingen min har brakt meg vidt omkring. Fra gruven i Vistnes til Alaska, til Bristol Bay. Denne sangen som vi nå skal synge om Bristol Bay og laksefiskeriet der, det er en vel 120-årig historie om Karmøys i Amerika. Reise på mange måter. Oppe i Alaska, hvor de store elvene renner ned i sjøen, så begynte det kommersielle laksefiskeriet i 1896. Og noen år før det var det bygd opp et kaneri i Bristol Bay. Og siden da, på 1890-tallet og frem til i dag, så har det hvert år vært folk fra denne øyne og fisket laks der. Nå er det vel bare en igjen som jeg vet om, det er en Stålebrekk. Men det er en kolossal historie, som liksom få vet egentlig om, og hvor langt det var å reise til Bristol Bay på 1890-tallet. Det er kolossalt langt i dag. Jeg skrev denne sangen før jeg hadde vært i Naknek. Det er ikke akkurat så voldsomt vakkert det landskapet der, men sånn ble det. When I remember myself in my youth and my first meeting with a land I love true, softly winds blowing this beautiful day, when we came sailing in Bristol Bay. We leave Seattle in the middle of June, bound for Alaska with a hope and fortune. From the mountains, big rivers are flowing away, and meeting the banks Bristol Bay. Beautiful landscape, wonderful sight. The sounds from the river whistling out in the light. Alaska, midsummer night. You can feel so strong the nature's mind. The Naknek River comes to the sea, set on the line
for the kingfishery. After 4 weeks, I will only say I lost my heart in Bristol Bay. There are many kings around the whole world, but only one queen who is my pearl, and I will love her till the rest of my day, until the last sunrise in Bristol Bay. Mesteparten av det som eller mye av det som jeg har skrevet, har jo pittlet opp langs strenden fra Falkingstad til Långårdsåsen. Det er utrolig hva du finner under steinene der. Jeg så et lys langt ute i det fjerne, som jeg har prøvet og gått imot. Tror det min ledestjerne, de fikk styre min vilje og fot. Men om veien jeg tok, er jeg i tvil. Et årtier, mil etter mil, der jeg har slitt mine tanker og sko, og kjempet mot tvil eller tro. Det er så lett når solen du skiner, og du er uthvilt i kropp og i sinn. Men når tåken tar tankene mine, vil jeg ofte og vente på vind som kan klare oppsynsranden min, så jeg igjen kan finne min stil. Ofte er det en gjengående vei, som jeg tror tar meg fram rett og lenge. Når så havsuset høres ifra nord, og himmelmantelen atter et tegn, da blir ledig et spørsmål til ord, som i bilder stjerner har sett. Du må lære ditt eget alfabet, og toner fra himmelens trompet. Først da har du funnet din vei, som jeg tror